Jeg skal til Oslo på arbeid. Jeg kommer litt sent. Marianne er borte. Sofia skal overnatte hos sin kusin. Filmer du? Jeg filmer litt, jeg. Hallo! Ja. Hei! Hei, pappa. Der er saken dine. Men da, jeg må dra, jeg. Vi ses i morgen. Jeg kjøper klær deg, pappa. Ja, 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 ja. Jeg er glad i deg også. Ha det! Ha det! Hallo! Hvem jeg? Jeg heter Torbjørn. Åh, mamma snakker mye om deg. Her kommer vi med den. Hei, hei, hei. Så koselig. Ja. Veldig koselig. Du skal ha pasta. Jeg vil gjerne ha pasta. Da må jeg sette på noe nytt, for det er det som ble... Ja, men du, jeg har etet litt i... Det ble helt retende grøta, den her ene. Jeg har etet litt i bil. Er du klar, Helga? Har du tekster i... Har du, ja, jeg denne? Har. Jeg tror det. Jeg tror jeg skal klare dette her. Jeg tror, jeg håper det. Hele Bibelen i skolten. Det er ikke verst. Takk for bamsemoms, da. Bare hyggelig. Det var kjempegodt. Er det en mikrofon? Jeg går i... Ja. Det er det. Jeg går i bil, ja. Du går i bil. Ha du, Hanne. Du har ikke noe med. Vi har en forestilling som heter Bibelen fortalt, som rett og slett er hele Bibelen fortalt som en lang historie. I to liksom, omganger, Gamle Testamentet, Pause og Nye Testamentet. Jeg har lagd musikk og improviserer piano og alt. Helga, fortell det hele. Den er jo... Grisedigre, den kjørkja her. Når er denne kjørkja fra? Den er 40 år gammel. Den er 40 år gammel. Den er litt yngre enn meg. Den må rigges litt. Den flytter flygelig litt lenger inn mot midten her. Her skal det bli en forandring. Fordi jeg har aldri likt den der, det er litt sånn der klenk, liksom øyepunktet på en måte her. Ok, så vi stryker den siste setten? Yes. For det er sånn der informasjonsskit, hvis du skjønner. Ja. Så det er mye bedre å bygge den ene setningen, og så står den. Er du spent? Ja. Jeg har lyst til at det skal flyte. Du skal gjøre det sånn. Jesus, vet du! Da kjører vi straks, da. Gratis brus. Jeg som skal helt til Toten skal ha med. Ja, nei, uff, jeg orker ikke så mye, vet du. Jeg tar bare den her. Den kan jeg ta. Den er fin. Herlig, takk. Da blir det hyret. Jeg skjønte at det tok før. Jeg ble rørt den siste. Ja, men da må jeg ha gjort en bra jobb. Ha det! Det er ikke helt virker, ja. Ha det bra. Ha det bra. Takk for nå.